For å kunne dyrke korn og grønnsaker til mat og fôr til husdyra våre, er vi avhengig av jord. Forskjellige vekster stiller forskjellige krav til klima og bearbeiding av jorda, samtidig som dyrking av én vekst kan gjøres på mange forskjellige måter. Det er mange valg bonden må gjøre, og de fleste av disse har en direkte eller indirekte betydning for avlingsnivå og miljø. Når vi produserer mat, tilfører vi næringsstoffer til jorda, slik at plantene vokser bedre og vi kan høste større avlinger. Næringsstoffene som ikke plantene på jordet trenger, og som blir vaska vekk av smeltende snø eller regn, kan være mat til alger i bekker og innsjøer. For å begrense tapet av næringsstoffer er det viktig å begrense erosjon, ved for eksempel å la være å pløye om høsten der det lar seg gjøre. Nå står jeg på et pløyd jorde. Her er det bare jord man ser. Ingen plantedeler, veldig lite. Da er jorda løs og lett å vaske bort hvis det kommer regn. Du får erosjon og dermed avrenning av næringsstoffer til vann og vassdrag. Hvis det regner mye over lang tid, så kan jorda til slutt bli vannmettet og ikke ta opp mer vann. Og vi får da overflateavrenning. Og det er i de episodene vi har overflateavrenning at vi får størst erosjon. Om våren kan jorda være tint i toppen og fortsatt frosse lenger ned, tett. Da kommer mye nedbør, kan vi få vann som renner opp på overflata og vasker vekk en del av den tinte jorda. Får du avrenning fra et sånt areal, så får du gjerne en sånn vannkvalitet. Veldig mye partikler, veldig høyt næringsinnhold. Man har ikke lyst til å hverken bade eller drikke eller i sånn type vann, men det kan være resultatet av for mye pløying i et område. Her ser vi en åker som ligger i stubb. Ved kornproduksjon er stubb et av de beste tiltakene for å unngå uønsket avrenning fra jordene. Nå står jeg på et jorde som der stubben står igjen etter at kornet er høsta. Da er jorda beskyttet av plantedeler både over og under bakken. Hvis det kommer regnvær her nå, så vil de plantedelene over bakken beskytte mot slagkraften som fallende regndråper har, mens de røttene som ligger i bakken vil holde fast på jorda når vannet renner over eller gjennom jorda. Her ser dere et eksempel på vann som har rent av fra en stubbåker. Det er ca. en tidel av jorda i det vannet her som det er i et vann som har rent gjennom et pløyd jorde. Så det her kan man kanskje driste seg til å bade i, fortsatt ikke drikke, men det ser i alle fall mye bedre ut. Ved grasproduksjon er det et permanent dekke av gras som beskytter jorda gjennom hele vekstsesongen. Røttene til graset binder jorda sammen og hindrer graving av rennende vann. Grasdyrking gir mye bedre beskyttelse mot erosjon enn korndyrking. Her er eksempel på vannkvalitet på vann som har rent over eller gjennom et område med grasdyrking. Det er ikke langt unna glassklart og gir helt klart den beste beskyttelsen mot erosjon. Her i denne målestasjonen overvåker Bioforsk vannkvaliteten i bekken som kommer fra jord- og skogbruksarealene lenger oppe. Erosjonen som vi har målt i det her feltet, det svarer til 6000 tonn jord fra feltet i løpet av 20 år. Og regnet per dekar jordbruksareal, eller per arealenhet, så er det ca. 2 mm jord som er tapt i løpet av de 20 årene. Det er ikke veldig dramatisk som jordtap, men det som gjelder den jorda er at det er den beste jorda som eroderes bort. Det er den med mest næringsstoffer og mest organisk stoff. Så derfor kan det gi en jordforringelse, men det største problemet med jordtapet er de næringsstoffene som følger med, og som gir oss som er årsak til eutrofiering og algevekst i mange innsjøer. Denne bekken den samler opp erosjon fra jordbruksarealer. Erosjonsprosessen i jordbruksarealer den skjer ved at det regner, og så regnets kraft det løsriver jordpartikler
fra arealene, og så transporteres de ned til bekken og blir med bekken ut i innsjøene. Så jo mer det regner, jo mer vann og jordpartikler kommer der i bekken. Hvis vi tenker på at det kan bli klimaendringer, så regner vi jo med at det skal bli mer nedbør, mer intens nedbør. Og mer intens nedbør, det vil gi en større kraft i nedbøren. Og det vil si at vi får mer erosjon og antagelig mer problemer med både jordtap fra jordbruksarealene og også næringsstoffer, plantenæringsstoffer som nitrogen og fosfor som følger med jordpartiklene. Bonden har flere muligheter for å begrense tilførslene av jord og næringsstoffer til vann og vassdrag. På de arealene som er nærmest bekker og vann, kan man blant annet anlegge vegetasjonssoner av gras, som vil virke som et filter på det vannet som kommer fra høyereliggende arealer. Den jorda man ikke klarer å stoppe, men som havner i bekken, kan samles opp ved å anlegge en fangdam. Denne vil kunne samle opp noe av den tapte jorda og næringsstoffene. Lokale utfordringer krever lokale løsninger. Setter vi inn de riktige tiltakene, reduserer vi problemet med avrenning fra landbruket. Dette gjør at vi kan sikre en god vannkvalitet også for fremtiden, der det forventes et våtere og varmere klima.